Hei folkens, i dag er det 17. desember, og det begynner å dra seg til. Nå har vi allerede sett på en del sånne, hva skal vi kalle det, litt mer elementære, basic isfiske ting, fôr til agnfisk, bruk av isbår og sånn. I dag skal vi være hakket mer avansert, og vi skal se litt på hvordan man rent praktisk kan ismeite. Hvordan dette fungerer med stangholder og stenger og utløsere og angeldom og hele sulamitten. Litt mer avansert isfiske. Vi bruker veldig mye ismeite når vi er ute og isfisker, både i saltvann og i ferskvann. De aller fleste former for arter der ute kan du ismeite etter. Og det er ikke minst en veldig effektiv metode når du prøver å gå etter de litt større individene. Så, vær så snill, bli med oss ut på isfiske for å ismeite. Hei folkens, velkommen til luke 17 i Team Kolibris julekalender. Her bygger vi litt på et par andre luker. Vi bygger litt på luke 1, hvor vi lagde gjedde for Tom for ismeite. Og så bygde vi litt på Vera sin luke 2, hvor hun viste hvordan vi punkterer svømmeblæra på en agnfisk. I dag så skal vi se litt på hvordan vi rent praktisk setter ut en ismeitestang. Hva skal vi tenke på? Og da begynner man jo selvfølgelig med en ismeitestang. Her en Wiggler Medium ismeitestang. De er glitrende til det litt tyngre ismeite. Litt større gjedder, sjøfiske, den typen ting. Hvis du stort sett ismeiter etter mindre fisk, så kan det være greit å se litt på softversjonen i stedet. Med en multiplikatorsnelle og 0,40 monofilament på. Og så har jeg på en stor gummikule. Det er bare for å sørge for at svirvelen min ikke ødelegger den øverste stangringen hvis man blir litt ivrig og sveiver litt for fort opp. Og så en snappvirvel. Jeg bruker snappvirvel på ismeitestengene mine, fordi at da kan jeg enkelt og greit ta av selve kroktaklet og ha det i en egen mappe, sånn at det ikke hekter seg opp i baggen i oppover stengen i. Fortommen har vi jo tittet på allerede i luke 1. Her med en stykk enkel krok og en mort. Og da trer jeg jo den ene av disse treblekrokene igjennom rett foran ryggfina, sånn at fisken henger noenlunde vannrett I vannet. Hvis han ikke er helt 100% vannrett, så er ikke det noe krise, men han behøver liksom ikke å henge loddrett. Du behøver ikke å feste den i halen. Her bruker jeg et enkelt krokstakkel, fordi at jeg har ganske liten mort. Som dere så i luke 1, så bruker jeg jo, hvis jeg har stor agnfisk, så bruker jeg et tokrokstakkel, hvor det da altså er en mindre treblekrok som jeg setter i nesa på agnfisken. I tillegg til dette her, så trenger man en stangholder. Her bruker vi Rapala sine, som vi synes fungerer veldig, veldig bra. De tåler en trøkk, koster ikke alt for mye penger, veldig lett å sette opp, og greier å ha med seg i pulken. Den eneste ulempen jeg egentlig har å komme med på disse her, det er at de veier en del. Det er jo gjenparten av å være solid og tåle en trøkk. Så hvis man bærer utstyret sitt langt, så du vil liksom ikke ha med deg fem sånne, for da bærer du på noen kilo med stangstativer alene. Den har bein under som du vipper ut i passende stilling. Strammer skruen. Da kommer den til å stå helt dønn stabilt. I tillegg, på selve stangholderen så har jeg satt inn strips, og de stripsene bruker jeg til å feste nappindikatoren. Der finner du en artikkel på bloggen vår. Du kan jo bare google Team Kolibri og ismeite, så får du opp en artikkel på hvordan vi lager disse her, og hvilke deler vi har brukt. Og så har du en bjelle på i tillegg. Den trer jeg da ned i stripsen min. Og så vipper jeg hodet på stripsen over. Da blir det tight, da låser jeg hele greia. Da er dette her klart til å settes ut, så da skal vi ta med oss det vi trenger for å sette den ut, og rusle bort til hullet vi har tenkt til å ismeite i. Da har vi flyttet oss bort til hullet jeg har tenkt til å sette ismeitestangen i. Og da kan det jo være greit å si noe om hull.
I hvert fall hvis du skal ismeite etter arter som blir store, så må du selvfølgelig ha et isbor som gir deg et ordentlig hull. 170 mm det er minimum hvis du skal ismeite etter for eksempel gjedde. 200 enda bedre, og vi bruker et 250 mm bor, det største vi klarer å få tak i egentlig. Delvis fordi at det er sjans for å få grov fisk, og det er ikke bra rett og slett å få fisk som er for stor til å få opp av hullet. En helt annen ting er at det er veldig mye lettere å lande fisken, få den opp av hullet, selv mindre gjedder, hvis hullet ditt er veldig stort. Hvis du da sitter med et mindre bor og ikke har lyst til å investere i et gedigent bor for ismeite, så kan du selvfølgelig bore tre hull tett inntil hverandre, det man gjerne kaller Mickey Mouse-hull, for å få et større totalt hull. Det blir jo litt mer jobb, men det gjør egentlig samme nytten, det bare tar litt lengre tid. Det første jeg gjør er selvfølgelig å rense ut sløsj fra hullet. Der kan vi jo nevne at noen arter, for eksempel ørret, kan være litt sånn lyssky fra hullet. I dag så er det jo snø på isen, og det innebærer at det er ganske mørkt under isen. Og når vi da borrer et høl sånn som dette her og renser det, så får du en skikkelig sånn strobelys ned i vannet der hullet er, og vi har fjernet snøen. I en del vann hvor ørretten kan være veldig sky, så kan det da være lurt å egentlig ha litt sløsj i hullet, for da demper du hvor mye lys som kommer ned akkurat der du har rankfisken ned. Det neste jeg gjør, det er å lodde dybden. Der kan man selvfølgelig bruke dekkelodd, eller så kan man bruke noe med litt grann vekt på, i dette tilfellet her en balansepilk. Det jeg først og fremst er ute etter når jeg lodder dybden, det er å passe på at det ikke har blitt alt for grunt. Jeg vil gjerne ha noen meter under isen. Nå har jeg ganske god kontroll på hva dybden er akkurat her, så her er det i hvert fall dypt nok. Det er det definitivt. Og da sveiver jeg egentlig bare opp igjen, for nå vet jeg at det er i hvert fall dypt nok. Da er vi klare for å slippe ned vår angfisk med punktert blære. Når jeg ismeiter etter gjedde, så setter jeg aldri angfisken tett på bånd. Jeg setter den alltid en god bit over bånd, gjerne et par meter over bånd, hvis det er sånn 3-4-5 meter djupt, at den egentlig havner midt i vannsøylen. Her hvor vi setter ut denne stangen her nå, så er det 10-12 meter, og da setter jeg angfisken 3-4 meter under isen. I det vannet vi fisker i dag, så er det en del sik som går pelagisk, så gjeddene går også pelagisk her. Og det ser man innimellom når man fisker med ekkoloddet, at det kommer inn en svær gjedde som bare glir forbi der vi sitter og fisker med mamushka etter sik. Og de går høyt i vannet, rett og slett fordi det er der siken går. Så setter du angfisken for dypt, så risikerer du at gjedda aldri ser den, for gjedda ser veldig dårlig nedover. Man ser kjempebra oppover. Så det er mye bedre å sette angfisken for høyt enn å sette den for langt ned. Så opp med angfisken. Når jeg ismeiter etter ørret, så setter jeg ofte fisken veldig høyt oppe, gjerne bare et par meter under isen, selv om det er 100 meter djupt der jeg fisker. Jeg ønsker å fiske pelagisk. Da skal vi slippe ned den. Og da gjør jeg det egentlig veldig enkelt. 1, 2, 3. Da vet jeg at jeg har sånn cirka 3 meter ned. Så setter jeg stangen i ismeitestativet, jeg har på siden her. Jeg er litt sær, jeg liker å ha snella opp, uten at jeg egentlig har noe veldig god grunn til å mene at det er noe bedre eller dårligere. Så snurrer jeg bare sånn at jeg får en løkke, ikke noe knuter, ingen verdens ting, bare et par snurr, sånn at det blir en løkke. Den skal inn i klypa på nappindikatoren vår. Setter den helt ytterst i klypa. Og så retter jeg litt på dette her, sånn at det blir akkurat sånn som jeg vil ha det, og at sena henger midt i hullet. Det siste er jo særlig et poeng hvis det, sånn som i dag, er rundt null. For da kan vi finne på å fryse litt i hullet, ved å få sena mest mulig midt i hullet. Det er jo der det fryser til slutt. Så er det ikke fullt så viktig å løpe rundt og rense is i hullet hele tiden. Vi slipper ut igjen mye av den fisken vi får, og når vi da fisker med tanke på å slippe fisken ut igjen, så er vi selvfølgelig veldig forsiktige med å gjøre det i streng kulde. Er det kaldere enn 3-4-5 minusgrader, så slipper vi ikke ut igjen fisken, fordi det er fort gjort at han får skader på øynene sine av kulda. Fisk kan jo ikke blunke sånn som vi mennesker kan.
Ja, da er det mulig å sette ut igjen fisk også I veldig streng kulde, men da bør du ikke løfte fisken ut av hullet I det hele tatt, men avkroke og slippe fisken I hullet. Det selvfølgelig det helt ideelle, å ikke ta den opp I det hele tatt hvis du skal slippe den ut igjen. Og som alltid, våte hender. Ikke legge fisken rett ned I snø eller rett ned på tørr is når du skal avkroke for å slippe ut igjen. Det siste jeg gjør nå, det egentlig bare å passe på at snella mi frikoblet. Og at kastebremsen sånn passelig stilt inn. Jeg stiller den inn ganske løs, sånn at ikke fisken skal merke noen motstand når han tar rangfisken og går. Men strammer den bittelite grann, ikke helt på det løseste, for å unngå at det skal bli overløp på snella hvis fisken tar bråfart og raser av gårde. Da vi egentlig klare, og så det bare å vente. Når fisken kommer her og tar, så vil den jo dra dette ned. Vippa vipper ut, og bjella høres godt. Og vi kommer løpende. Vi kommer løpende med en gang, og gir tilslag med en gang vi kommer til hullet. Det ikke noe venting. Alle litt større gjedder kroker du helt fint, uten å drive og vente og telle og greier. Og ved å kroke med en gang du kommer til hullet, så sitter også krokene helt ytterst I gapet på fisken, så det mye lettere å avkroke. Ikke stå og vent for at fisken skal sluke. Da gir du deg selv bare en kjempejobb med å få ut igjen den kroken. Så da vi klare, så det egentlig bare å sette seg ned, ta en kopp kaffe og vente.